Innledning ved Hans-Jørgen Lysglimt Johansen. Takk for det. Ærede Storsal, vørdede Storsal. Veldig gøy å være her. Her er det høyt i taket. Her er det kanskje høyere i taket enn noe annet sted i Norge. Og det er helt riktig sted å komme med noe så kontroversielt som da å støtte Donald Trump. Jeg er tatt inn som Donald Trump-supporter, og jeg vet på en måte, noen ganger så lurer jeg på, er det fordi at de vil høre hva jeg har å si, eller er det bare meg, ikke sant, i Norges land? Jeg har blitt sendt rundt til Stavanger og Drammen og Fredrikstad og overalt, ikke sant, fordi de har ingen andre å ringe, ikke sant? Er det noen Donald Trump-supporter her, for eksempel? En? Var det en til? To? En til? Tre? Ja, og rest. Og da er det jo, ikke sant, da er det sånn at if you ain't with us, you're with Hillary. Ikke sant? Så jeg trenger ikke spørre resten av dere. Hvis dere ikke dere er med Donald, så er dere med Hillary. Og det, tingen er jo den at det har jo en sosial pris, dette her da, å være Donald Trump-supporter. Det har dere kanskje skjønt. Det har det i Norge, men det har det jo selvfølgelig enda mer i USA. Men det som har skjedd er jo da at Donald Trump har klart også å røre ved noe i folkesjelen i USA. Den på en måte den opprinnelige folkesjelen, den 50-talls, altså før på en måte det moderne USA som vi ser nå, liksom folk kjenner at her er det noe som rører ved identiteten til amerikanere, og da er det, ja, det er hvite amerikanere som kanskje bor på landet, ikke sant? Litt sånn som det var før. Folk er nostalgiske i USA, folk lengter tilbake til hvordan det var. Og spesielt i USA, altså i Norge så er vi så rike, så her har vi på en måte glemt litt den der nostalgien da, for gamle dager, for det er faktisk mye bedre nå enn hva det var før. Men borte i USA så er det mange som sliter og har problemer og arbeidsledighet og på en måte kan man kanskje si genuint at det var bedre før. Så der er det noe Donald Trump har kommet, han har hørt en nerve. Og det som er tingen er at begge de to som har holdt foredrag for Henrik og George, begge er liksom sånn, altså de er i denial, ikke sant? De må holde på dette. Hillary kommer til å vinne, ikke sant? Hun må vinne, ikke sant? De holder seg fast i talebenket. Og det samme ser du overalt, ikke sant? I USA og her hjemme overalt. Altså de er i fornektelse om at faktisk på tirsdag så kan det godt hende at Donald Trump vinner. Og det håper jeg folk tar innover seg, altså alvoret av dette her. Hvis Donald Trump vinner, og dette er ikke noe sånn mikro-sjans for dette her, altså det på bettingmarkedet nå, så er det snakk om at Donald Trump, kanskje en tredjedel, ikke sant? En tredjedel sjans. Ja, i tre valg så vinner Donald Trump en av de tre gangene. Og da møter virkelig folk seg selv i døra, altså da får tenk i Norge, altså det var jo tre av dere da som støtter Donald Trump, ja dere skjønner greia, ikke sant, det er bra dere, de har på en måte skjønt det, men alle dere andre, dere har ikke skjønt noen ting. På tirsdag så har ikke dere skjønt noen ting, altså. Skjønner dere det, eller? Gjør dere virkelig det? Fordi, altså folk er hjernevasket, ikke sant? Dere er hjernevasket, unntatt dere tre, da. Og meg. Folk er hjernevasket av media og systemet. Dere aner ikke hvor ille det er. Og det er klart at hvis Hillary vinner, da. Ikke sant? Da kan dere puste lettet ut, og da klarte dere på en måte å unngå den realitetsorienteringen, da. Men jeg sier det at på onsdag morgen så kommer det til å gjøre skikkelig vondt, altså. For jeg tror han vinner. Og da kommer dere til å se dere selv i speilet, på badet, på onsdag morgen. Og så synes jeg, hvem er jeg? Hva tror jeg på? Hvilke medier er det jeg konsumerer? Hvilke løgner er det jeg har svelget hele? Og så skal jeg kanskje begynne å lese andre kommentatorer, se på andre TV-kanaler, reorientere meg litt. For det er jo da et eller annet dere ikke har skjønt, ikke sant? Et eller annet dere ikke har fanget opp. Og dette er så
forbasket viktig. For selv om da Hillary vinner da, så bør dere fremdeles se inn I speilet og spørre, hvem jeg? Ikke sant? Altså det, spørsmålet jo like relevant uansett, for det blir nære. Nære blir det uansett på tirsdag. Og det en, det noe viktig som Donald Trump-bevegelsen da symboliserer, som vi I Norge spesielt, vi klarer bare ikke å forholde oss til det. Altså, det som faktum, det jo det at løgnene jo overalt. Altså, tenk på Snowden og hva han fortalte oss med å like dette at vi blir overvåket. Vi blir overvåket. Men det var ingen som fortalte oss det på forhånd, ikke sant? Vi mistenkte det, men nå vet vi det. Og krigen I Irak, ikke sant? Vi drept 100.000 vis av mennesker, vi har blod på hendene som Norge, ikke sant? Og Libya, og, tenk Irak, de hadde ikke masse ødeleggelsesvåpen. Dette viktig, altså. Hillary skal ta Syria. Hillary skal ta Irak. Hillary har blodtørst. Hun skal drepe 100.000 vis av sivile, både I Syria og I Irak. Det hennes helt klare målsetning, det skal hun gjøre. Hun mener det verdt det. For hva da? For å bevise et eller annet? Skal vi være med på det? Skal dere være med på det? Altså hun, vi snakker her om at dette veldig relevant for Norge, for det ikke bare den amerikanske presidenten, men det også øverskommanderende for vår militære strategiske allianse NATO. Så derfor dette så relevant. Så det at vi har alle de artiklene om Trump og Hillary, det høyst relevant på en måte nesten mer viktigere enn Erna. Erna ikke spesielt viktig. Støre enda mindre. Så dette her helt sentralt. Men det viktige jo da disse løgnene. Hvilke flere ting skal vi gjøre basert på løgner? Hva slags liv skal vi leve basert på disse løgnene? Og det der, altså det der Trump kommer inn. Altså jeg har på meg rødt slips for å ære Donald Trump. Ja, det greit. Showet litt med det. Men jeg synes vel kanskje ikke Donald Trump den flotteste menneske som sådan heller. Men det ikke poenget. Fordi at Donald Trump da litt ufin med damer og så videre, det jo, det ikke viktig. Det ikke sentralt. Ja, men altså, ja, det kanskje litt sårede følelser og sånn, men det kan ikke sammenligne det med å drepe 100.000 vis av mennesker, millioner av mennesker, bombe folk sønder og sammen. Land og demokratisk valgte diktatorer, skulle jeg til å si, altså, og avsette de, det en vesensforskjell her. Men Trump, han påpeker mye som feil. Og det fantastisk. Han påpeker hvor løgnaktige mediene Ja, dere lengst bak der, ja. Ja, dere. Despicable liars. Det som han pleier å gjøre, Trump, og peke ut media I bak der. Det gjør ikke Hillary, ikke sant? Og det fordi at de på hennes side. Det et avtalt spill. Der løgnene så store, strukturene så store, at man ser dem nesten ikke. Vi tar det nesten for gitt, ikke sant? Det det som problemet med dere som så hjernevaskede. Altså, dere tar dette systemet nesten for gitt. Selv om det helt åpenbart mye av disse løgnene. Ta det politiske systemet. Det kuppet av disse partiene. Altså, en ærlig sjel har jo ikke en sjans I politikken. Du kan ikke bli valgt inn på Stortinget. Du må først inn I et partiapparat, og så må du jobbe deg opp gjennom partiapparatet, og alle som på en måte ikke følger partilinjen, de blir vasket ut. Det rigging. Det den riggingen som Donald snakker om. Og det rigging I media, det rigging I bankene, det rigging overalt. Det rigging på universitetene, det vet dere, ikke sant? Alle vet dette her, og så det snakkes ikke om det, det det som så ille, og så alle vet den politiske korrektigheten, man vet så godt hva man skal si, hva man ikke skal si, og navigere og passe på. Den sleipheten der, vi har en slags ideal om at man skal være ærlig, man skal være redelig, man skal snakke sant. Og det idealet, det nesten forsvunnet. Altså alle bare
Man kan på en måte velge, altså man skal forholde seg til her I verden, enten det de maktstrukturene og de pengene og de som har makt, og så forholder man seg til det. Eller så prøver man å være ærlig og redelig, og så forholder man seg til det. Men det klart at den lette veien å tilpasse seg maktstrukturen og suck up to the money og suck up to the man og suck up to alt mulig rart, ikke sant? Det som har en pris, det å være ærlig og si sannheten. Hvor mange som gjør det? Hvor mange som prøver å si sannheten? Ja, en der. Du ikke blant de, så, ok, ja, så det Nei, så Donald peker ut en masse ting som feil, og det vel og bra. Man har ett minutt igjen. Men det som enda viktigere, det at I kjølevannet av Donald Trump, så det masse diskusjoner, masse fighter, masse ting som avdekkes, som gjør at folk slåss seg imellom, og løgner avdekkes hele tiden. Altså med WikiLeaks og alt det. Det løgnene bare Og vi må jo tro at vi kommer nærmere sannheten. Så det det som poenget med Donald Trump. Med Hillary så fortsetter løgnene. Med Donald Trump så kommer vi nærmere sannheten. Make America great again! Talk for Mike.